Der bilen alltid bokset. Ja, vi lagt første, altså. Ja, gi den ordentlig, da. Selv om du tappte, liksom, så kan vi gjøre på en ordentlig måte. Gratulerer med nattcup-seieren, Alex. Takk skal du ha. Hva var det som var suksessnøkkelen her? Ja, en av de var vel at Bjørn Tore feidet til meg to ganger og knakk linkene mine, liksom. Ja, så de andre ut av veien, så vinner vi, stort sett. Ja. Det er, nei, men det er fantastisk. Uten dommer, da. Lov. Hvordan biler du kjører? Det en Durango. Motor? Det en LRP, 5,5. Å, gode, men du kjører såpass, jeg. Ja, jeg har litt plass. Ja, det brutalt, ass. Nei, men da får du kose deg med premien. Skal jeg gjøre. Gratulerer vi deg igjen med... Mange takk. Med seieren i nattcupen. Jo. Så, vel hjem. Takk for det.